For første gang skal de ut i verden alene. Ja, det er så fint! Skal vi si ha det til mamma sammen? Jeg så jo egentlig, hvis jeg er helt ærlig, at de kanskje ikke egentlig var klare for det. Og hvordan den motstanden møtes da? Ruste oss eller ikke? Det er jo en erfaringsverden, som vi som voksne har taget for givet, at det skal barnet være en del af, men vi har ikke givet dem tid til at lære det. Har du lyst til at stå der? Ja, det er så lett å si at empati er kjempeviktig, og vi er empatiske, men er det... Men da presser vi ikke på det. Fører det til handling, egentlig? Det var en god idé. Dette går fint. Man må jo få ut disse følelsene, da. Har vi så meget styr på vores arbejde? Ved vi, hvad det er, vi laver? Man har én chance. Vi skal gøre det ordentligt hele tiden. Hele tiden.